Men alle i ledelsen hadde håndgranat med seg på rommet og cyanidpille i tilfelle de måtte ta livet sitt for ikke å røpe nedover. Sånn var det. Og dette var hemmelighold hele veien etter krigen til 1988. Da ble det åpnet av forsvarsministeren, og jeg var med på første møte i Nannestad etter da var jeg i Eidsvoll først, i 95. Og da ble Nannestad meget overrasket, de som hadde vært i Midtøsten.